Velkommen tilbake. Superglad for å få med Neira i podcasten. Takk for at du har tid til å være med. Ja, det skulle bare mangle. Det veldig gøy å bli spurt. For de som møter deg på gata og spør hva du driver med om dagene, hva du bruker å si til dem? Hva dine interesser, og hva bruker du mest tid på jobben din? Det var bra du prosesserte på jobben, for jeg holdt på å svare bordtennis. Jeg ble helt hektet på bordtennis det siste. Under denne hjemmekontorperioden, jeg har et bordtennisbord stående utenfor der jeg bor. Det har gått med mye tid til det. Men jobben, det var det vi skulle snakke om. I jobben min så går det med mye tid på å prøve å finne ut av hva aktørene innenfor bygg, anlegg og eiendom bryr seg om. Fremtidsutsiktene for den næringen. Hvor skal disse aktørene satse? Hvor geografisk i Norden? Vi lager jo analyser for hele det nordiske markedet. Og så prøver vi hele tiden å finne nye data, og da er det mye på mikrosiden, som vi kan på en måte ta inn i vår makrosfære for å gjøre makroanalysene våre bedre. Så er det mye av tiden går med til. Kan du bare helt kort forklare eierstrukturen når du sier at du har det mandatet og oppdraget? Hvem eier da? Prognosesenteret, hvis det er det som er selskapet? Det er selskapet, og frem til i fjor så var det 100% ansatt eid, så alle de ansatte hadde aksjer. Og så i fjor så gikk Ambita AS, det statlige foretaket Ambita, inn, og nå eier de 51% av aksjene, så de resterende 49% eies fortsatt av de ansatte. Så vi er ikke eid av noen innenfor bygg og anlegg. Det er ingen av entreprenørene eller de kundene våre som har noen eierinteresser, og ikke vi i deres selskaper heller, så det skal sikre at vi er objektive. Men vi skal ikke ha noe interesse av om boligprisene går opp eller ned, og vi har ingen agenda. Vi skal si det analysene våre viser, og det er ganske befriende. Jeg tror ikke jeg kunne jobbet som analytiker et sted der jeg hadde munnkurv, eller der det var satt på forhånd hva svaret skulle bli. Men hva skjer da med mandatet hvis du får en ny eier med et helt annet? Hvis det er statlig, så skjer det jo noe med bedriften, sikkert. Det har ikke skjedd noe det året nå. Der Ambita har vært majoritetseier, så har vi ikke merket noe endring i måten vi jobber på. Vi samarbeider, og det oppstår jo noen stordriftsfordeler, men jeg har ikke lagt merke til at jeg plutselig jobber i et selskap som er delvis eid av en statlig aktør. Nettopp. Fortell litt om oppvekst og barndom, og det er litt relevant, for det er sikkert ikke alle lyttere som vet den reisen du har hatt fra det landet du opprinnelig kommer fra, og hvordan du har havnet i Norge i dag. Ja, i 1990 så ble jeg født i en by som heter Mostar. Det er en by i Bosnia, som da var en del av Jugoslavia. Det er litt rart å tenke på at jeg ble født i et land som ikke finnes lenger. Jeg har et pass, det jugoslavenske passet, det finnes heller ikke lenger. Det er litt merkelig. Og så bryter krigen ut i Bosnia. Den startet vel sånn i 1992, begynte det å ulme, og så begynte det å bli ordentlig ille i 1993, men det var krig allerede i 1992, og krigen varte helt til 1996. Det døde rundt 150 000 mennesker, og 2 millioner mennesker ble drevet på flukt. Landet hadde totalt 4 millioner innbyggere, så halvparten av landets innbyggere måtte flykte. Det var mye fælt som skjedde. Det var 50 000 kvinner ble voldtatt av soldater fra både kroatisk og serbisk side, og det var mye grusomheter. Men min familie hadde flaks. Vi tok med oss det lille vi hadde igjen av ting. Det var ikke mye. Vi mistet stort sett alt vi hadde. Og så flyktet vi først til Kroatia. Moren min med oss tre barna og tre av mine, en kusine og to fettere. Hun tok med seg 6 barn, mens faren min satt i konsentrasjonsleir. Så flyktet vi til Kroatia, og så etter hvert så kom vi oss til Norge. Det var ved hjelp av et vennepar og mine foreldre som bodde i et afrikansk land der de tjente veldig bra. De jobbet for svenske Ericsson og jobbet med å utbedre telefonnettet på det afrikanske kontinentet, så de hadde penger til å cashe ut for flybilletter for alle oss fra Zagreb i Kroatia til Oslo. Så da havnet vi plutselig i Oslo, og så, mens faren min fortsatt var i konsentrasjonsleir, og så begynte reisen rundt om på alle asylmottakene. Da var vi innom ganske mange asylmottak.
Og bodde i Sunndalsøra, på Sunndal asylmottak et år. Det var der vi var lengst. Og så etter det så flyttet vi til Oslo, og så begynte på en måte det normale livet. Da kom faren min til Norge fra konsentrasjonsleiren. Foreldrene mine fikk seg jobb. Vi begynte å gå på skole, og man begynte å leve det normale livet, litt sånn som man kjenner det i dag. Hvor mye husker du fra denne tiden, eller er det bare at du har blitt gjenfortalt ting, og når du skal da kalle det integreres? Jeg vet ikke om du har sagt at du mener at du var litt sær når du vokste opp. Hvordan har liksom den bakgrunnen påvirket deg? Kanskje bevisst, men også sikkert mye ubevisst. Jeg husker veldig lite. Det første jeg husker fra Sunndalsøra, fra det asylmottaket. Så jeg husker ingenting før det. Alt annet har jeg blitt fortalt. Jeg har en søster og en bror som 10 år eldre enn meg, så de husker alt. Så jeg har liksom fått høre detaljer fra dem som jeg godt kunne vært foruten. Sånne ting de har fortalt meg da jeg var liten som jeg egentlig ikke hadde noe behov for å vite. Men jeg tror jeg har blitt preget av det ved at bosniere og nordmenn er ikke så forskjellige. Jeg tror det er mange andre land jeg kunne kommet fra der det ville vært større kulturkrasj. Men det er noen elementære ting som er ganske annerledes. Bosniere er veldig direkte. Sånn i min oppvekst så har jeg liksom fått høre det med en gang. Hver gang jeg har gjort noe foreldrene mine ikke likte, eller ikke støttet, da går man ikke rundt grøten. Og lite fokus på pedagogisk tilnærming. Du får bare høre det med en gang. Og så er det alltid mye skriking og roping og sånn hjemme, men det er jeg vant til. Det er bare sånn bosnere snakker. De er ekstremt høylytt. Og der skiller jeg meg ut. Der merker jeg at jeg har vokst opp her. For jeg er ikke så høylytt, og jeg er ikke så brautende, og jeg er ikke så... Jeg vet ikke. Det merker jeg litt når jeg skal besøke familien i Bosnia, at jeg kan få vondt i hodet av å liksom være på besøk hos noen en time. For det er bare så intenst. De bare... En veldig hyggelig samtale kan liksom, desibelnivået er sikkert det dobbelte av det det er i det norske hjem. Så jeg har blitt påvirket av denne bosniske delen av meg ved at jeg rett og slett tror jeg har hatt en annen type oppvekst, og det var ikke godt nok å komme hjem fra skolen og ha fått 4 på en matteprøve. Da fikk jeg høre rett ut at du kan bedre enn det her. Det her er ikke godt nok. Og det ble jeg ikke sur for. Det var helt greit. Fair at de syns det. Men når du da tar opp den karaktergreia, jeg vet ikke om du har lest Growth Mindset-boka, men den blir jo sitert hele tiden, og det handler jo like mye om hvor mye innsats du legger ned, og så er resultatet bare det som kommer ut. Så er du da oppvokst i en familie som bare vil se resultat, eller er du oppvokst i en familie som vil se at du jobber hardt, og så vil resultatet komme uansett? For det er jo en litt stor forskjell der. Veldig godt spørsmål, det har jeg ikke tenkt så mye på. Det er mye resultatfokus. Og om du har hatt superflaks, og bare hvis du leste en tiendedel av pensum, og så fikk du akkurat den tiendedelen på eksamen, og du acet det, så får du klapp på skulderen av mine foreldre. Flott, ypperlig. Men de har jo observert også at jeg har lagt ned sånn OK med innsats. Jeg har ikke jobbet så alt for hardt, sånn egentlig, for å være helt ærlig. Men jeg har jobbet mer smart. Jeg har ikke sittet og... Jeg har aldri kommet meg gjennom hele pensum. Aldri, i noe fag. Så jeg har fokusert på det jeg tror er viktig. Og så har jeg heller tatt noen snarveier. Og det gjelder alt i livet. Jeg prøver å ta snarveier. Jeg skjønner meg ikke helt på folk som skryter av at de har jobbet dag og natt, og at de har jobbet blodhardt, og det er litt sånn, ja, det er flott det, men det går an å jobbe litt smart også. Det er nettopp det, og du har sagt at du jobber smart, men også er veldig ustrukturert. Kan du ta oss over til da din egen, kall det karriereklatring, for nå er du jo leder for et ganske ok selskap. Hvordan har din adferd vist seg på jobben, på godt og vondt? Ja, det flyter ganske greit opp i hodet mitt, og ting er veldig lite strukturert. Men så lenge jeg jobber med folk som synes det er greit, så går det bra. Den dagen jeg havner i et selskap, eller det kommer noen i mitt selskap som er ekstremt strukturert og som har veldig behov, så kommer det nok til å bli krasj. Og da må sikkert jeg tilpasse meg.
eller vedkommende tilpasse seg, da finne ut av det, men enn så lenge så fungerer samarbeidet utrolig godt, selv om jeg litt sånn flytende. Og jeg har prøvd å bli strukturert. Jeg har flere ganger satt meg ned og tenkt at nå skal jeg bli strukturert. Jeg hører at det er det man skal være. Sånn blir man mer suksessfull, men jeg tror rett og slett ikke det er... Altså når jeg skal sette meg ned og analysere, så begynner jeg forskjellige steder hver gang. Og ofte så plukker jeg opp nye ting på den måten, og ofte så oppdager jeg nye data som jeg legger inn i analysene, nye variabler som kommer med, kanskje nettopp fordi jeg ikke er så strukturert. Og jeg ser at det er ting som påvirker analysene våre i dag som ikke gjorde det når jeg begynte for 6 år siden i prognosesenteret. Mens jeg tror hvis du opererer med veldig strukturerte modeller, så bare oppdaterer du dataene som har ligget der, og det blir bare en oppdatering av det samme. Jeg prøver kanskje litt mer å se hva av nye ting er det vi kan legge inn. Hva er det som skal ut? Det er jo ting som påvirket markedene for et par år siden som ikke er relevante faktorer i dag. Så jeg vet ikke om det var svar på spørsmålet ditt i det hele tatt, men ikke særlig strukturert. Men jeg tror også det henger litt sammen med livssituasjonen. Jeg ser jo at folk som får barn, når man begynner å få barn, så tror jeg man blir tvunget til å bli både mer A-menneske, for jeg er jo ekstremt B-menneske, men jeg tror også du blir tvunget til å bli mer strukturert, og det kan hende det blir en ny meg som kommer en eller annen gang i fremtiden på grunn av det. Helt enig, og basert på hvordan du beskriver deg selv, så blir jo ikke jeg forventet å få svaret på spørsmålene mine uansett. Jeg vil jo bare at du skal ta det som faller deg inn i hodet, men kan vi ta et spørsmål først som litt interessant. Er du tall- og makrointeressert, eller er du bolig- og eiendomsinteressert? For du kan jo ha to ulike innganger til å bli interessert og gjøre det du gjør på jobben din. Jeg er tall- og makrointeressert først og fremst, og det var derfor jeg også valgte samfunnsøkonomi da jeg skulle studere. Jeg sto mellom juss faktisk og samfunnsøkonomi helt i siste liten, men så jeg for meg, jeg har alltid vært glad i tall, men jeg har vært veldig glad i å se sammenhenger, komplekse sammenhenger og jobbe med folk. Og den delen av å jobbe med folk, det var der jussen interesserte meg, men så kom jeg frem til at jeg kan ikke sitte og pugge i 5 år. Det virket som det var veldig mye pugging, og det er ikke noe for meg. Så valgte jeg samfunnsøkonomi, men jeg trodde studiet skulle bli helt annerledes enn det var. Jeg trodde det skulle bli mye mer fokus på nettopp disse sammenhengene. Hvordan er det inflasjon, rente, valuta henger sammen? Hvordan kommer arbeidsledigheten inn i dette? Hvordan har finanspolitikk og pengepolitikk påvirket de forskjellige størrelsene? Altså, jeg trodde det skulle være mye mer fokus på det kvalitative, men det var jo et ekstremt fokus på modeller og matte og statistikk og økonometri. Og det var veldig teknisk i alle 5 år. Det var lite diskusjoner. Jeg trodde vi skulle sitte og diskutere økonomisk politikk. At jeg kunne bli litt sånn blinderne reddis og begynne å stemme rødt og liksom være litt sånn, men det var jo ikke sånn i det hele tatt. Det var bare teknisk. Så jeg gikk rundt de 5 årene og tenkte helt inn sånn, og jeg burde begynne å studere noe annet. Jeg burde hoppe over på noe annet. Dette er ikke noe for meg. Men så fikk jeg også høre hjemme at nå må du fullføre det du har startet. Og det fikk jeg høre etter første måneden på første året. Selv om jeg allerede da begynte å merke at dette er kanskje ikke helt riktig, fikk jeg høre at dette må du fullføre. Så da fullførte jeg alle 5 årene. Og så må jeg si at det er veldig mye morsommere å jobbe som samfunnsøkonom senere, for da fikk jeg endelig lov til å jobbe med alle disse sammenhengene enn å bare sitte og lære modellene. Vi skulle bevise Slutskys lemma. Jeg vet ikke om du kjenner til Slutskys lemma, men det var, husker jeg, statistikken. Da kunne hele formelen dekket liksom halvparten av notateftet, og det var så old school. Det var som å være tilbake igjen på 50-tallet. Veldig lite moderne studie. Jeg har gjort mine økonomiberegninger, og jeg bruker jo å si at det er kanskje 10% av det jeg bruker i dag. Så verden er jo ganske enkel egentlig. Det er jo bare å se på historien og matematikken. Men det jeg tenker litt på, du har sikkert mange venner som har studert juss, og de advokatvennene jeg kjenner har jo en ekstremt strukturert hverdag, og har også veldig tydelig hierarki i selskapene de jobber i, så der er det helt vanlig å få beskjed på fredagskveld om at du må jobbe resten av helga med et dokument, så... Spørsmålet er, har du reflektert litt over at du er heldig som har fått den friheten i arbeidshverdagen, fordi at veldig mange av mine venner
har ikke den friheten hvis du f.eks. er advokat, som er ganske vanskelig å få, med mindre du er partner. Det har jeg tenkt mye på, og det er jeg utrolig takknemlig for. For det, jeg har veldig mye frihet i min jobb. Jeg pålegger meg selv gjerne å jobbe i helgen, og noen ganger i feriene og på kvelden, men det er da fordi jeg ønsker det, og fordi det passer meg bra, og det sammenfaller med når jeg har deadliner på analyser. Så jeg klarer alltid å forholde meg til frister. Og så tenker jeg, hvis det ikke plager noen andre, så vil jeg heller starte litt sent på dagen og jobbe ut kvelden enn å starte grytidlig. Og det har jeg mulighet til, og det er jeg skikkelig takknemlig for. Og da, når jeg tenker tilbake på at jeg vurderte å studere juss, så tror jeg egentlig ikke jeg hadde passet så veldig inn i den bransjen, der det virker ganske mye mer rigid. Så jeg er glad for at det ble som det ble. Det er helt enig. Nå er ikke jeg psykologen din, men jeg syns jo, basert på det du sier nå, det å være ærlig og si det du mener uansett, det er ikke alltid det passer inn i advokatyrket. Men vi skal jo prate litt om boligmarkedet. Kan du kanskje bare gi en kort intro til de som ikke vet alt om boligmarkedet? Hvorfor har vi havna der at det er ekstremt dyrt? Og så det er sikkert en 8-9 faktorer som gjør at Norge er i den posisjonen i boligmarkedet som vi er i. Staten betaler litt av regninga, det bygges for lite. Men kan du tegne et bilde av boligmarkedet sånn det er blitt, og så kan vi se på hva som kan endre dynamikken fremover. Ja, først så vil jeg kverulere litt ved det du sa helt innledningsvis, at bolig er så fryktelig dyrt. Og det er det det. Altså, hvis vi sammenligner boligprisen i Norge opp mot gjennomsnittlig inntekt sammenlignet med andre land, så er det ikke så fryktelig dyrt. Og hvis vi da glemmer boligprisen igjen, for da sitter du igjen med en verdi, det er jo en, du plasserer kapitalen din der. Hvis vi ser på boutgiftene til nordmenn, hvor mye er det som går til bolig hver måned, og hvor mye sitter du igjen med til andre ting, så er det ikke så veldig annerledes fra andre land. Og det tror jeg vi glemmer veldig ofte i boligdiskusjonen. Vi lever i et land med ekstremt høy gjennomsnittlig inntekt og ganske høy formue. Og nå har vi veldig lav rente òg, og boutgiftene er lavere enn det de har vært på mange tiår. Så vi har disponibel inntekt er relativt raus. Og vi har fortsatt penger til å gå på restaurant og kino og konserter og shoppe masse. Og hadde det ikke vært for korona, så hadde vi reist masse. Så vi sitter igjen med en del penger etter at vi har betalt for å bo. Så jeg er ikke helt med på påstanden om at det er ekstremt dyrt for bolig. Og hvis vi ser på selve boligprisene og ikke boutgiftene, så må vi liksom snakke om Oslo separat og resten av landet som noe for seg selv. For i resten av landet så er boligprisene ikke særlig høye. Vi har kvadratmeterpriser i Oslo som er på det dobbelte av landsgjennomsnittet. Og hvis vi holder alle de store byene utenfor, Bergen, Trondheim, Stavanger og Tromsø har jo også fått ganske høye kvadratmeterpriser. Hvis vi holder alle de byene utenfor, har de tregangeren av det som er snittet for resten av landet. Så boligprisene er ekstremt differensiert. Og hvis vi prøver å liksom forstå det norske boligmarkedet litt ved å se på historikken, så må vi jo helt tilbake til andre verdenskrig. Og bolignøden som oppsto etter andre verdenskrig, og Einar Gerhardsen sitt svar på det var at nå skal vi endre boligsituasjonen. Folk flest skal eie sin egen bolig. Vi oppretter Husbanken. Vi har ekstremt fokus på boligpolitikk, og det preger jo mye av norsk politikk i tiden etter andre verdenskrig. Dette ekstreme fokuset på bolig, som jeg tror man ikke fant i så veldig mange andre land. Og med opprettelsen av Husbanken så var det veldig mye lettere for mange å finansiere boligkjøpene sine. Og det var jo ekstreme subsidier. Og gjennom hele 70-tallet så bygde man over 40.000 boliger hvert år. Enkeltår så var vi oppe i 45.000 boliger. Vår prognose for i år til sammenligning er at det skal bygges rundt 20.000 boliger i Norge. Så vi er på et nivå som er mer enn halvparten av det det var gjennom hele 70-tallet. Så man bygget mange boliger, og folk flest fikk seg en egen bolig som de eide. Og vi kom dit at 80% av nordmenn eier sin egen bolig.
Og det har vært en ønsket politikk. Det har vært noe man har jobbet hardt for i mange tiår. Vi har kommet dit, og målet har jo vært at det skal føre til mindre ulikhet. At det skal være mindre skjev formuesfordeling. Og det har vi jo oppnådd. Vi har en lavere grad av ulikhet i Norge enn i mange andre land, nettopp fordi vi har en så høy eierrate. Og så er det mange i dag som er veldig bekymret for at den norske boligmodellen er truet. Men vi ser jo at det er fortsatt en høy eierrate. Den har falt bitte litt, men det er en marginal nedgang. Og folk flest eier sin egen bolig. De 20% som er i leiemarkedet, det er naturlig at det finnes et leiemarked. Vi vil alltid ha studenter som flytter mye rundt, som ikke er klare for å binde seg til en bolig og som ikke har kapital til denne. Og man har også alltid mennesker i lavinntektsgrupper som ikke vil klare å kjøpe seg bolig. Men sammenligner vi Norge med andre land, i Schweiz er det for eksempel rundt 30% som eier egen bolig og 70% som er i leiemarkedet. I Sverige har man en eierrate på rundt 60%, i Danmark også. Så Norge er i en helt annen situasjon enn resten av Europa når det gjelder det å eie egen bolig. Og det kan også føre til at vi har blitt helt opphengt med dette boligmarkedet. Media skriver ekstremt mye om det. Det skrives ikke så mye om det i andre land. Og vi velger å plassere en stor del av formuen vår i boligmarkedet fordi det er så kjært for oss. Veldig godt poeng, og så er det jo bra det du sier at når vi prater om boligpriser blir dyrt, så jeg bor i Tromsø og vet hvor dyrt det er for 2-3 roms her, og du bor i Oslo. Så det er jo de som kanskje er eksemplene som er unntatt regelen. Men det jeg tenkte på, du toucher på noe veldig spennende der, og da har jeg lyst til at vi kan kanskje sammenligne det med Bosnia, for du kjenner jo det landet veldig godt. Altså mine besteforeldre fikk jo husene sine brent ned, og måtte bygge dem opp igjen i Nord-Norge. Og så vet jeg ikke, har vi kommet dit at alle skal ha bolig fordi at det er en kulturell ting å være nordmenn, eller har vi kommet dit for at det er en ønsket politikk fordi at folk har fått husene sine brent ned i hele Europa, kanskje mange land i hvert fall. Så er det politikken som har ført oss hit, eller er det kulturelle at vi ønsker å eie som gjør at den boligen står så sterk at vi føler at hvis ikke vi eier en bolig før vi er 30, så har vi mislykkes? Jeg tror det er en kombinasjon av de to. Jeg tror kulturen har blitt sånn som den har blitt på grunn av den politikken som ble satt i gang etter 2. verdenskrig og som bare har blitt videreført helt frem til i dag, så tror jeg vår generasjon og generasjonen før oss har vokst opp med å tenke at man må skaffe seg sin egen bolig snarest mulig, fordi det er en trygghet. Men ikke minst så har det jo blitt sånn normativt at, som du sier, man føler seg mislykket hvis man ikke eier en egen bolig. Så jeg tror kulturen har blitt sånn som den har blitt på grunn av den politikken som ble ført. Jeg har ganske mange kollegaer rundt om i Europa gjennom et nettverk som heter Euroconstruct. Det er et nettverk av europeiske bedrifter, sånn som Prognosesenteret er. Og vi har dialog omtrent ukentlig og møtes hvert halvår for å diskutere bygg, anlegg og eiendomsmarked i hele Europa. Og der snakker jeg med representantene fra Schweiz, med velstående menn i 50-årene som leier, og som ikke har noen problemer med å fortelle at de leier, for de har plassert hele formuen sin på aksjemarkedet. De har masse aksjer og velger heller å plassere kapitalen sin der, og så tar de den leieutgiften som en kostnad, og stusser veldig over når jeg forteller hvordan det er i Norge. Så det er, jeg tror vi har glemt litt at det finnes andre løsninger også. Jeg er helt enig at det er en helt unik trygghet ved å eie boligen man bor i. Du er ikke redd for å bli kastet ut. Du har en forutsigbarhet. Det er en god følelse hver måned å betale ned det avdraget. Det er en form for sparing som er veldig konkret. Det gir et veldig nært forhold til sparepengene dine, i stedet for om de skulle vært plassert i et fond. Men jeg vil bare understreke at det finnes andre muligheter å gjøre det på, og de lever lykkelig i Schweiz også. Selv om kun 30%, eller kanskje litt mer enn det, eier egen bolig, så er det en mulighet å leve på. De plasserer jo pengene sine i noe som er veldig mye mer produktivt. De deler ut sparepengene sine ut i bedrifter som da kan ansette folk. Det har positive ringvirkninger for økonomien. Det har ikke så positive ringvirkninger for arbeidsmarkedet, det at alle vi velger å eie vår bolig. Ja, for at spørsmålet som er liksom artig, eller andre konsekvensen av en sånn politikk, og det her er jo bare basert på de små dataene jeg har, jeg tenker du har mye mer data på det her
Jeg har jo en mistanke om at vi i Norge, nå blir det å generalisere litt, men hvis du tar de mellom 18 og 30, så er det jo veldig få som kan forklare meg hva en aksje egentlig er, og vet forskjellen på en aksje og en fond og risikoen og volatilitet. Mens hvis du går til Europa, hvor det er helt naturlig å leie og dermed bruke mer arbeidende kapital eller realkapital, kall det hva du vil, så får du et gap i kunnskapsnivået. Og det ser du jo basert på de reklamene de største bankene i Norge må kjøre. Altså, da ser du jo hvor lavt kunnskapsnivået er. Kanskje spesielt hos kvinner, det er ikke min uttalelse, men jeg regner med siden banker fokuserer på det, så kan du kanskje forklare mer. Men det er vel også et gap der, kanskje. Jeg synes det er rart at man ikke har begynt å lære om dette på skolen. Det er mange som har etterlyst et privatøkonomifag, og det burde man virkelig hatt fra barneskolen. Der man lærer alt om skatt og sparing og de forskjellige alternative formene for sparing. For det tror jeg nordmenn flest ikke har et bevisst forhold til. Og jeg tror, som du sier, med mindre man jobber med økonomi, så vet man veldig lite om aksjemarkedet. Så jeg tror det må tas noen grep, og jeg ville stemt for at det skulle innføres som et fag. Gjerne allerede fra kanskje 5.-6. klasse på barneskolen. Man lærer så mye annet ubrukelig, så det er ikke noen grunn til at man ikke skulle sette av tid til å lære det. Men jeg merker jeg studerte i Barcelona, og var på utveksling der. Og merket også fokuset fra studentene der, at de kunne veldig mye mer om aksjemarkedet enn det jeg og de fleste jeg kjente på Blindern kunne. Så jeg er helt enig i at det er et kunnskapsgap der, men og jeg tror nok det har oppstått på grunn av dette ekstreme fokuset på bolig. Nettopp. Men så har jo avkastninga vært utrolig bra, så la oss prøve å forecaste litt framover før vi ser på de nye trendene som kan påvirke det. Er du like trygg på dine prognoser at det er en like god investering? Da vil det enkleste eksempelet være hvis foreldre har kjøpt en bolig for 15-20 år siden, så har jo den steget enormt i verdi. Nå vet jeg ikke hva den verdien er hvis du inflasjonsjusterer det, men er du like trygg på at det er like god investering for de neste som kommer opp, eller tror du den avkastninga blir litt lavere? Eller kan boligmarkedet bare vokse like fort? Jeg tror avkastningen de neste 15 årene blir lavere enn det den har vært de siste 15 årene. Det tror jeg. Gjennom de siste 15 årene så har vi jo gått gjennom ganske store endringer, blant annet rentenivået, som har gått fra det jeg vil karakterisere som skyhøyt til at det er rekordlavt. For 15 år siden så ville kanskje ingen tenkt på det rentenivået som skyhøyt, da var det normalt. Men med nullrente i Norge i dag, så har vi rett og slett kommet til en ny normal. Vi er i et nytt leie der lave renter blir den nye normalen. Og det er ikke noe mer å hente, fordi vi kan ikke sette ned renta ytterligere. Jeg tror ikke vi kommer til å oppleve negative renter i Norge. Og om vi skulle oppleve det, så er det ikke særlig mye mer man kan gå på. Man kunne satt ned bitte, bitte litt, sånn som man har gjort i Sverige og i Danmark, der man har hatt minus 0,6. Men altså den rentenedgangen vi har hatt de siste 15 årene, kan ikke gjenskapes. Så det tror jeg er hovedårsaken til at heller ikke veksten i boligprisene og avkastning i neste 15 år vil bli den samme. Og for det andre så begynner man jo å nå et nivå der man stanger litt i taket. Spesielt i Oslo. Mange andre steder i landet er det jo fortsatt et potensial for at boligprisene kan vokse. Mange steder i landet har vi veldig, veldig lave boligpriser. Så det er rom for mer vekst. Men i Oslo så begynner man å nærme seg grensen enkelte steder. Men så er Oslo også veldig diversifisert. Du har bydeler på østkanten med fortsatt ganske lave kvadratmeterpriser. Og vi i Prognosesenteret så har vi jobbet veldig mye med avkastningsberegninger. Vi har sett på mikrodata. Vi har gått inn i grunnboka og sett på kjøp og salg for den enkelte. Og når vi jobber med boligpriser i Prognosesenteret, så jobber vi mye mer med det egentlig enn å prøve å forutsi hva boligprisene skal være neste år. Vi har jobbet mer med å se på utviklingen på dette på mikronivå. Og da har vi jo sett at avkastningen har vært mye høyere på østkanten i Oslo enn det har på vestkanten de siste par årene. Og det er spesielt noen byområder som Manglerud.
der 40% av alle som har solgt bolig siste året, har solgt med mer enn 10% årlig avkastning mens de har eid. Og det er faktisk helt ekstremt. Så 40% av alle salgene har endt med en årlig avkastning på minst 10% hvert år mens de har eid. På vestkanten så finner vi ikke igjen disse andelene. Der er det langt lavere andeler som har hatt så høy avkastning. Og så er det jo også et evig spørsmål om disse små leilighetene. Er det der man skal putte alle pengene sine? Og i dette samme datasettet så har vi også prøvd å skille mellom boligstørrelser. Og det vi ser er at de små leilighetene, der er det en høyest prosentandel som taper penger på salgene sine, og høyest prosentandel som tjener mye penger. Så det er det mest volatile markedet. De større boligene, der er det mange flere salg som ender rundt null, så hverken ekstremt stor gevinst eller et veldig stort tap, mens for de mindre leilighetene så er det stort sett veldig store tap eller veldig store gevinster. Så det er, men handler det om transaksjonskostnadene og hvor lang tid de er i leiligheten? For de som kjøper, de kan jo enten være i den i 1, 2 år eller 5, 6 år, eller er det isolert helt bort? Nei, det er en del av forklaringen, at de små leilighetene kjøpes ofte av unge mennesker som ikke bor der særlig lenge. Ofte så bor de der ikke lenge nok til å dekke inn transaksjonskostnadene. Det er det ene, og det andre er at du må vite veldig mye mer hva du gjør når du skal kjøpe en liten leilighet og kun bruke den som en investering hvis du ikke skal bo i den selv. Så er det er ikke selvsagt at uansett hvor i Oslo du kjøper, at du vil kunne selge den med en stor gevinst om et par år. Du må vite litt hva du gjør. Og jeg tror da utifra vårt datasett så er det de som har kjøpt på østkanten i Oslo de siste par årene som har gjort de virkelig gode kjøpene. Gir mening. Og bare for å ta opp et par ting du tok i analysen din, så det er også betimelig å spørre seg selv spørsmålet, er Oslo en norsk by eller er det en internasjonal by? Fordi at UK er jo Italias femte eller nummer seks største by i antall innbyggere. Jeg tror det bor 600 000 italienere i UK. Og du har jo noe med hubba, at på en måte det er mer påvirket globalt eller europeisk enn bare i landet. Men hvis du går utenfor hovedstaden, så blir det et annet bilde. Men jeg tenkte bare, hvis overskriften i DN er Norge innfører negativ rente, som kanskje, teoretisk sett, og det er mulig det blir litt teoretisk svar, hva vil du si er konsekvensen av en negativ rente? Er det bare teoretisk, eller har det faktisk en innvirkning på makrobildet i Norge hvis du havner i negativ rente? Det ville hatt konsekvenser. Jeg tror ikke det kommer til å skje, men det ville jo hatt konsekvenser. Det ville stimulert boligprisene enda mer. Så jeg sier ikke, selv om jeg sa at jeg tror avkastningen neste 15 år blir lavere enn siste 15 år, så sier jeg ikke at jeg ikke tror det blir noe mer boligprisvekst. Det tror jeg det blir definitivt, og hvis vi hadde hatt negative renter, så hadde det i hvert fall stimulert. Men det sender jo også ut signaler. Det viser jo at produktiviteten er fallende. Det er egentlig bare et stort, hva kaller man det, en stor varseltrekant om vi skulle få negative renter. Så det viser at det er veldig mye gærent med økonomien vår. Og det vi ikke snakker så veldig mye om er jo de demografiske endringene vi er inne i. Vi har en eldrebølge som allerede er her, og som kommer til å bli veldig mye mer tydelig de neste par årene. Med en eldrebølge så er det ikke utenkelig at produktiviteten vår kommer til å falle ytterligere. Fallende produktivitet fører til fallende renter. Vi har allerede nullrente, så selv om jeg sier at jeg ikke tror vi kommer til å oppleve negative renter, så er det jo veldig mye som peker på at vi i hvert fall kommer til å ha lave renter lenge. Og da synes jeg denne demografiske transformasjonen vi er inne i får veldig lite oppmerksomhet og lite fokus. De neste 5 årene så kommer 90% av befolkningsveksten for alle de over 20 år kommer til å være mennesker over 65 år. Så det er allerede nå i neste 5-årsperiode. Så jeg er litt usikker på hvordan vi skal løse dette sånn helt praktisk, og med de pensjonsforpliktelsene vi har, og sånn helt praktisk, hvem er det som skal jobbe på alle eldrehjemmene? Det er nedgang i befolkningen under 20 år.
Og så er nettoinnvandringen kjempelav nå, det er pga. korona. I første halvår i år så hadde vi den laveste befolkningsveksten i Norge noensinne, så lenge SSB har ført statistikken på kvartalsbasis. Så akkurat dette med innvandring og hvordan vi skal takle eldrebølgen rent praktisk, det kommer også til å påvirke økonomien vår. Og jeg syns ikke vi snakker så veldig mye om det. Helt enig. Demografi er jo kjempeinteressant. Og jeg tenkte at vi ikke skulle bruke så mye tid på det. Men det jeg kan bare tillegge, er jo det at det du beskriver, er helt riktig. Men det som jeg syns er enda mer spennende, er at etter den tida går over, og nå snakker jeg globalt, så får du en befolkningskollaps i hele verden. Fordi at folk får høyere utdanning. Så hvis du ser grafen etter, nå husker jeg ikke om det er i 2050 eller 2035, men det er jo bare å se rundt seg. Du har ikke barn, jeg har ikke barn. Gå rundt i verden og se i Kina etc. Så du får først en utrolig tyngde i form av eldrebølgen, men så stopper det helt opp, og du får en befolkningskollaps. Så det er veldig artig å se den dynamikken. Men jeg tenkte vi skal nå prøve å være litt hva som kan disrupte boligmarkedet. Og det er litt vanskelig, men jeg tok med meg en tre hypoteser som du sikkert kan kverulere på og slakte. Men det er jo mer bare for å prøve om vi finner noen trender vi har trua på. Så jeg vil starte med den ene som er litt sånn intangibel, og det er litt den her vår generasjon og forholdet vi har til å oppleve ting og ikke kjøpe ting. Det gjenspeiler seg jo veldig i Airbnb, som er kanskje selskapet som illustrerer den ideen om at det er mye kulere å oppleve enn å eie. Så de fikk oss til å slutte å gå på hotell, og så begynte vi heller å dra på besøk til andre. Og så fant vi ut at det å bo i et kollektiv når alle vil det, er noe helt annet enn å bo i et kollektiv når du er tvunget til det. Og det der med at man utsetter å kjøpe bolig, man skal reise mer. Og den der trenden der er jo sikkert litt artig, men kanskje litt vanskelig å regne på. Men du ser vel et skifte, et generasjonsskifte, i det kontra å eie materielle ting og det å leie ting og ha opplevelser. Ja, jeg ser det på alt annet enn bolig. Vi har en tjeneste i Prognosesenteret som heter Future Living. Det er et sånt partnerskap, så når du er kunde, så er du også partner, og du påvirker hvilke spørsmål vi skal stille. Så kjører vi spørreundersøkelse hvert kvartal, der vi får inn minst 1000 svar. Og det ene kvartalet så var co-living et tema. Prøvde å avdekke nordmenns preferanser og om vi tror dette kommer til å bli en stor hit, som man har sett at det i andre land allerede har begynt å bli. Og første gangen vi kjørte spørreundersøkelsen var vel i fjor, og det var brutalt få som var interessert i å dele boligen sin. Og da kommer vi tilbake igjen til det vi snakket om helt innledningsvis, med kulturen og dette eierskapet som bare ligger vårt hjerte nær så ekstremt at jeg tror det blir vanskelig å disrupte boligmarkedet på den måten. Men kanskje andre co-living-former enn i andre land hadde fungert. Det vi også ser, er at boligmarkedet i Norge er veldig lite internasjonalt. Og selv i Oslo er det et veldig lite internasjonalt boligmarked sammenlignet med andre europeiske hovedsteder. I London, Paris, Roma, Berlin, Stockholm ikke minst, så er det en mye høyere andel av boligeierne som er folk som ikke er statsborgere i det landet, enn det er i Oslo. Så Oslo er egentlig ikke et veldig internasjonalt boligmarked. Og jeg tror kanskje det også kan forklare litt hvorfor co-living hittil ikke har blitt en sånn kjempestor hit. Det er noen prosjekter og det er noen konsepter der ute som sikkert går helt fint, men jeg vet at for eksempel i Paris så har det blitt en veldig mye større greie enn her. Og det henger nok sammen med at det er mange flere internasjonale som jobber i Paris i kortere perioder, og som ikke er interessert i å kjøpe seg en bolig der. Det kan være young professionals som har penger, men de er interessert i å bo et sted der de har de fasilitetene de trenger. De har ikke lyst til å leie i det tradisjonelle leiemarkedet. Og det er rett og slett dette co-living-konseptet treffer veldig mange flere, tror jeg, i disse store metropolene enn det gjør i Oslo. Så nå sporet jeg helt av. Nå husker jeg faktisk ikke hva du spurte om i det hele tatt. Du, Men det var vel hypotesen om at den intangible kulturelle endringa kan få oss til å endre atferd og dermed påvirke boligprisen. Men jeg vet ikke om det omsettes bare en 8% av boligmarkedet. Så hvis du har en kulturelt skifte i mennesker, så tar det veldig lang tid å prise det inn i et boligmarked. ja, og nordmenn flest ser ikke ut til å endre boligpreferansene sine med det første. Så jeg tror dette, hvis det blir endringer her, så tror jeg det kommer til å gå ganske tregt.
og tar veldig lang tid. Og det andre, ja, kjør på det andre. Kommer, du kanskje, jeg har et poeng, men kanskje det kommer i det neste case, jeg får høre. Jeg har to nye hypoteser, vi skal svare på Twitter-spørsmål, så det er viktig at vi klarer å, tida går fort der. Men hypotese to, vi snakket litt om de dyre boligene, to- og treroms, og så vet vi at vi, nå snakker vi generelt om der det er dyrest i Oslo, Tromsø og storbyene, så det er ikke helt perfekt for hele nasjonale, eller hele landet, men det er kanskje litt rart å dra frem et selskap som omsetter for 12 millioner når vi vet verdien på boligmarkedet, men de gjør i hvert fall noe innovativt. Du har sikkert hørt om det er mikrohusene. Det koster vel 900 000, og du kan leve helt fint på det. Og de har doblet veksten sin, og de ønsker å fortsette å doble den veksten. Nå kjenner ikke jeg det caset godt nok, men det er en sånn... Er det de studentene fra Stavanger? Det er jeg litt usikker på, men det her er folk som har kjøpt i storbyen, så det er egentlig et hus på hjul da. Så det koster ca. 1 million, og så har du nok kvadrat til å leve på. Har du trua på at sånne ting, nå vet ikke jeg hvordan det er med forskrift og sånn, men hvis du har, de går vel under samme regulering som campingvogne. Så spørsmålet er at hvis du kan skalere det opp, for de sier at etterspørselen er stor, fordi at du klarer å kjøpe det til 1 million, og du kan flytte den rundt omkring i landet. Har du trua på sånne type løsninger som egentlig ligner litt på type hvis du hadde eid en seilbåt eller noe? For da kan du jo flytte litt rundt omkring hvis du er registrert som en campingvogn. Hvor i Oslo skal du plassere den? Hvor på Løkka er det plass til husvogner? I Oslo så er jo presset størst i et par bydeler. Det er Grünerløkka, Frogner, Sankthanshaugen, Gamle Oslo delvis, og kvadratmeterprisen er jo aller høyest i bydel Frogner, og nå også Bjørvika, Sørenga og Tjuvholmen og det området der. Det er jo ikke plass til særlig mange husvogner der. De står at de kan plasseres på privat tomt uten søknad. Jeg vet ikke om det endrer hypotesen din, men som sagt, jeg har ikke studert det selskapet inn og ut. Nei, jeg tror det konseptet der kan funke veldig bra for alle de som er lei av storbyen og det urbane og vil litt ut på landet. Kanskje de som har blitt litt koronaskremt og ikke vil gå inn i en ny lockdown ved å bo i en bitteliten leilighet midt i Oslo sentrum, men de som har blitt litt mer fysende på livet på landet nå. De kan det fungere for, men sånn i Oslo, der tomt er det som koster. Hovedproblemet i Oslo er jo ikke at det koster så fryktelig mye å bygge. Det er tomta som koster veldig mye. Og det er litt hindringer på reguleringssiden. Og det har vært hittil litt motvilje mot å bygge i høyden. Så det å plassere husvogner på rekke og rad uten å kunne utnytte høyden, det tror jeg ikke hadde løst noen problemer i Oslo. Jeg tror det vi ser i Oslo er at etterspørselen er konsentrert til et par steder. Innenfor, i hvert fall innenfor ring 3, men også innenfor ring 2, så er etterspørselspresset størst, og så ser vi at mesteparten av nybyggingen kommer utenfor disse områdene. Så ikke at det bygges så veldig mye nytt i Oslo nå, men i de årene der det har blitt bygget en del, så som i 2017 så ble det igangsatt 5500 boliger i Oslo. Det er det dobbelte av det ble i fjor, og dobbelt så mye som det kommer til å bli i år, enda mer enn dobbelt så mye, så igangsettingen i Oslo faller. Men selv da det ble igangsatt mye, så kom det utover i hovedbyen, Ensjø, Løren, altså litt utenfor sentrum. Og det er også en av grunnene til at vi ser at i perioder der boligbyggingen i Oslo øker, så ser man ikke at det senker boligprisene sånn veldig, fordi det bygges ikke der folk flest vil bo. Og det kan jo også henge med at det på Frogner, Sankthanshaugen, Grünerløkka, det er ikke så veldig mye mer plass. Der måtte man bygge ut mer i høyden, bygge ut oppå gamle eksisterende blokker, og det har det ikke vært noe politisk vilje til å gjøre. Så derfor dette caset tror jeg ikke kommer til å disrupte eller løse noe særlig. Helt enig. Og det er derfor en hver god konsulent avslutter med det sterkeste caset sitt. Og det er jo mest fordi at det har en del folk som jobber innenfor proptech-industrien, og for de som lytter på, som ikke helt vet hva det betyr, så har du hatt en stor bølge innenfor finans som heter fintech, hvor du bygger nye løsninger basert på teknologi, og nå går veldig mange av de gründerne internasjonalt over til eiendom. Og det enkleste selskapet å snakke om, for at vi har noe som ligner på det i Oslo nå, men jeg kan ta det senere, det er et selskap som heter Open Door, som skal på børs nå. Det er ingen grunn til at du skal ha en megler til å selge et hus for deg. Det eneste grunn til at du har det, og nå må du arrestere meg hvis det er feil, det er vel for at det er noen juridiske prinsipper i bunnen.
Det som skjer, er de selskapene som gjør det bra nå, at de kjøper eiendommen på forhånd, og så klarer de å omsette den på minuttet. Så hvis du ser en bolig du liker, så kjøper du den like enkelt som du bestiller en Uber. Og det er egentlig veldig enkelt, fordi at det å regne på priser på eiendom er utrolig enkelt, egentlig. Men det er ingen som gjør det, for du har ikke nok kapital. Men hvis du har nok kapital, så kjøper du bare eiendommen på forhånd, og så omsetter du den som en aksje på børsen. Og da skjer det en helt ny dynamikk i markedet. Open Door omsatte for 4 milliarder dollar i fjor, skal på børs nå og har en ekstrem vekst. Og det er selskapet i Oslo som kopierer nærmest den modellen. Det er vel bringing swagging back to housing. Nå fikk jeg navnet feil, men det skjer veldig mye på proptech-siden. Nå har ikke jeg regnet på konsekvensen av det her, men den enkleste konsekvensen er jo det at du fjerner jo mellommannen, og da fjerner du en del gebyrer. Og vi snakker jo mye om transaksjonskostnader, som selvfølgelig noe er statlig, men nå vet jeg ikke hvor mye du betaler en megler, men han får jo en liten køtt av det. Hva tror du er konsekvensen av at vi får en ny måte å kjøpe og selge hus på, som er mye mer market-based i Oslo og i Norge generelt? Det har jo ikke funket hittil. Det har jo vært mange forskjellige konsepter og selskaper som har prøvd å kutte ut meglerne. Ingen som har hatt noe særlig suksess så langt. Og det tror jeg er fordi vi er veldig tradisjonelle i tankegangen her i Norge når det kommer til bolig. Vi blir veldig påvirket av det som har vært før, og jeg tror mange er veldig opptatt av trygghet når de skal selge sin bolig og når de skal kjøpe bolig. Og kanskje disse nye løsningene ikke har klart å spille nok på det, på denne tryggheten og trygghetsaspektet. Og når det er sagt, så har jeg også sett data som viser at transaksjonskostnaden i prosent av samlet salgspris er lavest i Norge sammenlignet med andre land. Så det ser ut til å være et mye større problem i andre land, disse transaksjonskostnadene i boligmarkedet, enn her. Så det kan også forklare hvorfor det ikke har blitt en så stor suksess eller hit. Og når det gjelder det staten tar, dokumentavgiften, den er jo på 2,5%. Det er egentlig en veldig rar avgift. Hvorfor i all verden skal staten få 2,5% av det du betaler for boligen din? En avgift på dokumenter som det må jo være kanskje et av de mest gammeldagse gebyrene vi har, som henger lite på greip med sånn som verden er i dag. For det ender opp med er jo at det er de unge i Norge som sponser staten med den avgiften. Unge mennesker er de som flytter oftest og kjøper og selger oftest. Altså de bor færrest år i snitt per bolig. Så det er unge mennesker som da også sponser meglernæringen og staten i form av dokumentavgift mest. Som er litt urettferdig. De er jo i starten av etableringen av sitt voksne liv, og de har mye annet å bruke penger på enn å betale meglere og staten. Men da igjen, som jeg sa, sammenlignet med andre land, så har vi fortsatt lave transaksjonskostnader i Norge. Så jeg vet ikke, hvis man skulle funnet en ny måte å løse det her på, så tror jeg man måtte tenkt annerledes enn i andre land. Jeg tror Norge er i en litt sånn særposisjon, og jeg tror ikke det fungerer veldig godt å bare copy-paste løsninger fra andre land inn hit. Det er veldig vanskelig å copy-paste det, men egentlig bare siste spørsmålet på den analysen din. Nå vet ikke jeg om man er litt sånn, man har lest for mye Nassim Taleb, men går det rundt folk som tror at megler tenker kun på dine interesser, eller er det også en sånn her, man søver litt i timen og skjønner ikke insentivet til de du jobber med? Det er vanskelig å svare på. Jeg tror megleren er der jo for den personen som betaler han eller hun. Så megleren er der jo stort sett for selgeren av boligen. Og så kan jo megleren ha et skjult insentiv ved å være en god sparringspartner for kjøperen, i tilfelle den kjøperen skal selge sin bolig igjen, sånn at vedkommende kan bli hyret inn der. Men stort sett så er de der for å beskytte én interesse, og det er jo til den personen som er oppdragsgiver. Vi ser at i USA så er det jo mye vanligere at begge parter har en megler. Både den som kjøper bolig har sin megler, og den som selger bolig har sin megler. Jeg vet at det har vært noen som har prøvd seg på det konseptet i Norge, der de er liksom boligkjøperens megler.
Men det har heller ikke blitt noe særlig suksess. Så det er mange av disse konseptene som fungerer i andre land, som ikke slår an helt her hjemme. Helt enig, en så ting bare vi... det å copy-paste funker ikke. Men sorry, du hadde et argument to. Et konsept som ikke kan kalles et konsept, for det er så kjedelig og så enkelt at det kan ikke kalles et case, men en veldig enkel løsning på mye av boligproblematikken er å bygge flere studentboliger. Og det snakker vi heller ikke så veldig mye om. Hadde de hatt flere studentboliger, så hadde ikke studentene blitt presset ut i det private leiemarkedet, og da hadde det vært mindre etterspørsel etter sekundærboliger i de store byene, spesielt i Oslo, og da hadde vanlige folk blitt skviset ut av investorer i mindre grad enn det de blir i dag. Og da hadde også foreldre ikke hatt så stort behov for å hjelpe sine kjære små inn på boligmarkedet, hvis de kjære små hadde hatt en studentbolig de kunne leid til en rimeligere penge, som var subsidiert, enn det de kan i dag. Så vi ser vel at i Oslo er studentboligdekningen på rundt 13%, tror jeg. Ellers var det på landsbasis. Men man har et politisk mål om en studentboligdekning på 20%, så man er ganske langt unna det målet man har satt seg. Og jeg har regnet på det at man må bygge rundt 15 000 studentboliger for å nå det målet, og det er gitt at det ikke blir noen flere studenter. Så hvis vi bare hadde stoppet studentinntaket på det nivået det er på i dag, så trenger vi 15 000 flere studentboliger for å nå målet. Så jeg skjønner ikke hvorfor det ikke bygges flere studentboliger, og før man går inn på den tredje boligsektor, og man blir fort veldig kreativ med mange forskjellige løsninger, så finnes det en ganske lavthengende frukt som det ikke er så veldig mye fokus på. Ok, men da skal vi hive oss over Twitter-spørsmålene, og vi tar de litt tekniske først. Vi har vært inn på en god del, men et spørsmål er jo hvilke tiltak du vil ha gjort for å få en bærekraftig prisutvikling, og da er jo spørsmålet først, er du enig i premisset at det ikke er bærekraftig, og hvis du skal endre det, hvordan endrer du det? Jeg er ikke helt enig i premisset, fordi nå de siste 3 årene så har vi nesten ikke hatt noen boligprisvekst frem til nå korona. Så hvis vi sammenligner boligprisene etter at boliglånsforskriften ble innført, den ble innført 1. januar 2017, og så begynte boligprisene å falle fra mars-april i 2017, og så falt de ut hele 2017, og så begynte de å stige igjen i 2018, men summa summarum, før koronautbruddet startet, så denne våren her i år, så hadde vi like høye boligpriser som vi hadde for 3 år siden. Så det har vært 3 år med stillstand egentlig i boligprisene. Og dette gjelder både Oslo og på landsbasis. Så hvis vi inflasjonsjusterer de 3 årene, så har det faktisk vært en realboligprisnedgang. Og det snakker vi heller ikke sånn veldig mye om. Det vi har mest fokus på nå er at etter at renta ble kuttet fra 1,5 prosentpoeng til null, så har boligprisene steget ganske mye. Og det er disse prosentene de siste par månedene man snakker veldig, veldig mye om, men det kommer jo da etter 3 år uten noe vekst i boligprisene. Så det er ikke en sånn, vi er ikke i nærheten av det vi opplevde i 2016, virkelig ikke i nærheten. Boligprisene nå er bittelitt høyere enn det inntekts- og reallønnsveksten er på 12 måneders basis, litt høyere. Bare et kjapt spørsmål. Kan du ta den der sykepleierindeksen, bruk bare 1 minutt på det og forklare hva den sier. Har en sykepleier råd til å kjøpe leilighet i Norge? Er ikke det vanlig man bruker en sånn standardlønn? Og det er vel det som er litt narrativ i sånne spørsmål, at kan en sykepleier kjøpe en bolig? Den sykepleierindeksen er det eiendomsverdi som utarbeider. Så jeg vet ikke noe mer om den enn det jeg leser i media om den. Sånn jeg har forstått det er at det handler om å hele tiden følge med på andelen av boligene som er til salgs i en by eller et marked, som en sykepleier der man har satt visse kriterier til lønn og mulig låneopptak som den sykepleieren kan få kjøpe. Og så tror jeg det stort sett har ligget på rundt 5% i Oslo, og så tror jeg det falt til rundt 3% nå for ikke så lenge siden. Så det er ikke en indeks jeg jobber med, men bare kjenner til. Og da, det som man ikke spør seg om så veldig ofte er hvor mange
sykepleiere er det? Altså hvor stor del av boligkjøperne utgjør sykepleierne? For det er jo ikke bare interessant å se på hvor mange av boligene kan sykepleierne kjøpe, for hvis en sykepleier kan kjøpe 5% av boligene som er til salgs i Oslo, og hvis en sykepleier med akkurat den inntekten utgjør 5% av kjøpemassen, så er det jo samsvar. Så det jeg synes mangler litt i den diskusjonen er, hva er gapet? For vi kan ikke anta at 100% av kjøpemassen i Oslo er sykepleiere, med den lønnen som de har satt som kriterier. Og jeg har ganske mange sykepleiervenninner, faktisk. Min aller beste venninne er sykepleier, jobbet på Lovisenberg, gått over til Riksen. Og i denne venninne-gjengen vår så er det mange sykepleiere, og alle de eier egen bolig, som de har kjøpt selv. Ikke, de har ikke kjærester, ikke så... Jeg klarer ikke, og de kjenner seg ikke helt igjen i denne, men det kan hende at jeg er preget litt av et Oslo Vest sykepleiermiljø, jeg vet ikke. Ja, det er akkurat det. Vi er alle litt biased. Hvis du skal endre prisen, og du fikk som jobb i å få ned prisen, jeg er jo personlig litt skeptisk til at sentralbanken bruker så mye av tiden sin på boligmarkedet. Jeg tror de skal konsentrere seg om inflasjon og makro og holde seg til det. Det blir ofte motstridende interesser, spesielt siden norsk økonomi er så sårbar på eksport. Jeg jobber mye med laks og sjømat og vet hvor viktig krona er for eksportverdien. Men hvis vi skulle ha liksom hatt noen altså hvis vi skulle ha sett litt på det, nå kom det jo et nytt forslag, var det fra Finanstilsynet. Nå har ikke jeg lest den, men jeg vet at du kan det her. Så hva skjer i reguleringsverket? Hva har du trua på, hva har du ikke trua på? Og hvordan etater skal ha ansvaret for å gjøre det? Det norske boligmarkedet er veldig lite regulert sammenlignet med andre land. Det er også noe vi glemmer veldig ofte. At selv om jeg selv synes disse endringene og forslagene til endringer, for eksempel når det gjelder boliglånsforskriften, de er veldig hyppige. Det virker lite forutsigbart, fordi det endres ofte. Men hvis vi bare holder det litt utenfor, så er i bunn og grunn det norske boligmarkedet veldig lite regulert. I de fleste andre europeiske land er det mer regulert, så det må vi ha i bakhodet. Men noe jeg ville gjort, helt konkret det vi snakket om før spørsmålsrunden startet, bygg flere studentboliger. Kan ikke gjenta det nok. Det letter presset der hvor presset er størst, og det er i de sentrumsnære delene av de store byene. Og det spesielt i Oslo, hadde vi fått på plass flere studentboliger, så hadde det løst en god del av problemet. For det andre, boliglånsforskriften. I går så sendte Finanstilsynet et brev til Finansdepartementet der de foreslo endringer i boliglånsforskriften. Sånn som forskriften er i dag, så står den ut dette året her, så til og med 31. desember, og etter det så utgår den. Så hvis man fortsatt ønsker å ha en forskrift, så må den komme på plass før det. Og som om dette ikke er forvirrende nok, så har vi da forskriften ble innført 1. januar 2017, og så kom koronautbruddet, så valgte man å gjøre midlertidige endringer først i andre kvartal i år, og så forlenget man de endringene i tredje kvartal. Og det som endringen i hovedsak gikk ut på, var at man doblet denne fleksibilitetskvoten. Tidligere så har det vært 10% på landsbasis, 8% i Oslo, som kan avvike et eller flere krav. Man valgte å doble det. Og det gjør man ut tredje kvartal, så i fjerde kvartal så går boliglånsforskriften tilbake igjen til det den var. Og så fra nyttår så får vi kanskje en helt ny forskrift. Altså det er snakk om så hyppige endringer at for folk som jobber med det, så er det vanskelig å holde styr på det. Så jeg tror for folk flest så er det ekstremt forvirrende. I går var det veldig mange medier som skrev om dette forslaget. Det jeg er redd for er at folk flest sitter igjen med at dette er noe som har blitt vedtatt, som ikke får med seg. Og det er godt mulig at det aldri blir vedtatt. Så veldig mye fokus på noe som bare er et forslag. Hvis vi hadde snakket like mye om alle forslag som blir stilt hver dag, så hadde vi hatt veldig mye å prate om. Jeg synes det får litt vel mye oppmerksomhet. Helt enig. Jeg har lyst til å ta opp en myte, fordi at jeg tror jo mange har lyst til å gjøre litt kritikk for at du ikke klarer å spå boligprisene rett. Men da er jo spørsmålet, du er vel ikke en som jobber med å spå boligprisene? Den kritikken kan jo ellers sendes til andre folk i Nordea og Handelsbanken, så du kan jo bare oppklare det når folk stiller spørsmålstegn med hvor vanskelig det er å spå boligmarkedet. Det er kanskje ikke det du fokuserer så mye på.
Nei, vi jobber primært ikke med å spå boligprisene, men når det er sagt, så har vi bommet veldig lite i prognosesenteret. Vi har kjørt en egen analyse av våre prognoser og statistikk, og jevnt over så er vi de som bommer aller minst. Så jeg så på Twitter at det var en som skrev at jeg burde ta et kurs hos Bård Schumann i å spå boligprisene. Det ønsker jeg ikke. Jeg vet ikke om Bård Schumann ønsker å gi meg et kurs heller. Jeg kjenner Bård. Jeg har ikke noe lyst til å gå på noe kurs der. Så det at vi bommer på boligprisene, det er et premiss som jeg ikke er enig i, hvis dette er noe vi skal diskutere. Når korona startet, så var vi de første til å si at vi tror dette det kommer til å stimulere boligprisene. De fleste andre gikk ut og sa at nå får vi et boligpriskrakk. Dette kommer til å sende boligprisene langt ned. Jeg tvitret at jeg tror dette kommer til å snu trenden i boligprisutviklingen. For det som faktisk har skjedd, er at vi har hatt disse 3 årene der det ikke har vært noen boligprisvekst. Og det skyldes jo hovedsakelig at vi fikk 4 renteøkninger fra høsten 2018 til høsten 2019. Og i den samme perioden så ble det ferdigstilt rekordmange boliger. Så ikke siden 80-tallet har det blitt ferdigstilt så mange boliger som i den perioden. Så økt tilbudsside og høyere renter førte til at det ikke ble noe boligprisvekst. I den perioden der så mente vi at det var litt høyere sannsynlighet for at vi kunne oppleve boligprisnedgang enn det har vært i årene før. Og høyere sannsynlighet enn det jeg tror det er for at vi opplever en boligprisnedgang nå. Så når koronautbruddet kom, så visste vi ganske fort at dette kommer til å føre til rentekutt, og rentekuttet kommer til å sende boligprisene opp. Så om noe så vil jeg si at vi har spådd boligprisene riktigere enn mange andre. Og min kollega Bjørn Erik Øye er fortsatt mye i media, men var enda mer i media før jeg startet å jobbe der. Og han har i Finansavisens, de har et sånt barometer hvert år, der man kommer med forskjellige boligprisspådommer, vært den som jevnt over har truffet veldig nær fasit. Så jeg vil absolutt ikke si meg enig i at boligpriser er noe vi bommer på i prognosesenteret. Men vi er mest interessert i boligprisene fordi det er en input i våre modeller for bygging. Vi er interessert i å lage prognoser på hvor mye som skal bygges i alle 4 nordiske land. Jeg måtte bare lese den tweeten på nytt igjen, for at jeg var litt usikker på hvordan det var skrevet, og det sto med og ikke hos. Så det var kanskje at dere skulle på et felleskurs. Men uansett så har du jo svart veldig greit at Ja, da hørtes det litt hyggeligere ut. Litt koseligere å være på kurs med Bård enn hos Bård. Uansett så er boligprisene veldig vanskelig å spå. Og i prognosesenteret så sitter vi på utrolig mye data som jeg vet ingen andre har. Jeg har jobbet med dette i 40 år. Jeg har kjørt spørreundersøkelser ut i husholdningene i 40 år, der vi har spurt om boligprisforventninger. Og vi sitter på hele grunnboka, matrikkelen. Vi sitter på så mye data mange andre ikke bruker i sine analyser. Men la oss glemme personfokuset. Har du forståelse på at folk er skeptisk når alle skal spå kronekurs og aksjefall, bare for å ta det at vi skjønner premisset for skepsisen? Definitivt. Veldig. Jeg skjønner ikke hvorfor journalister ringer meg så ofte og spør om boligprisene. Hvis jeg hadde Vi tar jo aldri kontakt med media. Vi legger jo aldri ut pressemeldinger. Det er bare vi som blir ringt opp av journalister. Og hvorfor det er så interessant å lese om, det skjønner jeg ikke. Men igjen så er det tilbake til dette ekstreme boligfokuset, fordi så mange eier egen bolig. Det blir clickbait og Er du for eller imot strengere lånekrav? Jeg er verken for eller imot, og det sier jeg ikke for å være diplomatisk, men jeg har ingen interesse av at vi verken skal ha strengere lånekrav eller ikke. Det eneste jeg ser er at etter at boliglånsforskriften ble innført i 2017, så har vi hatt mye svakere boligprisvekst. Så for alle de som synes det er positivt at boligprisene ikke løper fra inntekt og sparing og generell konsumprisvekst, så har det vist seg å være positivt å ha boliglånsforskriften. Det er mange av de som ropte som var veldig bekymret i 2016 for den ekstremt sterke prisveksten, som sa at nå må politikerne komme på banen, nå må de finne på noe. Og så kom boliglånsforskriften, førte til at boligprisene har vært flate i 3 år, og veldig mange som klager over boliglånsforskriften. Veldig godt poeng. Personlig så er jeg mer for et gjeldsregister, for jeg er litt skeptisk på om at folk skal bruke forbrukslån fra banker til å finansiere egenkapitalen. Og så kan man jo stille seg selv spørsmålet, luksusfellen, skal det gå på TV resten av livene våre, eller skal vi på en måte ta det essensielle? Hvis du ikke har kontroll på økonomien din, så skal du ikke investere i noe du ikke forstår.
kanskje der slaget står på sånn egenkapitalmessig. Nå har vi et gjeldsregister fra i fjor sommer, og vi har ikke sett at det har gitt sånn veldig stor utslag. Vi hadde forventet at det skulle kanskje redusere boligetterspørselen litt, fordi vi har hatt en mistanke om at det er noen som skaffer egenkapitalen på den måten. Men vi har ikke sett det ha noe særlig effekt enda. Men det er jo litt rart, for veldig mange gjør det jo. Jeg kjenner jo mange som jobber i bankene, så da må jo enten gjeldsregisteret ikke fungere, eller så tar det lengre tid for å få den dataen inn. Det er ikke sikkert det skal rasere markedet, men det skal jo gjøre noe. Ja, enig. Vi har jo tre gjeldsregistre. Vi var et av få land som ikke hadde noe gjeldsregister, og så fikk vi tre samtidig. Også en måte å gjøre det på. Den norske modellen, det skal alltid være tre aktører i noe, så det passer jo bare helt ypperlig. Gard, svarte vi på resten av 24-spørsmålene. Det var jo hvor mange prosent blir boligprisveksten i Oslo neste år, og de andre spørsmålene rundt politikere og leilighetsnormen har vi allerede pratet litt om. Leilighetsnormen har vi ikke kommet inn på, men det er såpass sært. Det er liksom, i Oslo, i de mest sentrale bydelene, har det tre bydeler, så er det krav til hvor store boligene må være. Og det er ikke lov å bygge små boliger, mens markedet ønsker små boliger. Så selv om jeg ikke blander meg opp i politikk, så kan jeg ikke helt se behovet for denne leilighetsnormen. Fordi aller fleste barnefamilier, de ønsker å flytte ut fra Oslo, sånn at de kan få seg hage og mer plass, og ikke bo midt i gryta. Så det at man skal sette av en så stor andel av de nye boligene for å passe barnefamiliene når de egentlig ikke ønsker å bo der, det synes jeg kanskje er litt rart. Og det presser prisene opp på de små leilighetene. Hvis man kunne bygget flere små boliger, så hadde det ikke vært så høye priser på dem. Og hva er prognosen prosent de neste årene i Oslo, boligprismessig? Vi har ikke noe prognose som er punktestimat. Vi er mest ute etter å prøve å forutse om prisene skal opp eller ned, for det er det som påvirker boligbyggingen. Det har ikke så mye å si om det er 3 eller 5 eller 6 prosent prisvekst, men vi tror at for Oslos del at boligprisveksten kommer til å bli sterkere de neste 2-3 årene enn det har vært de siste 2-3 årene, og det er fordi tilbudssiden kommer til å falle ganske mye for Oslos del. Så sterkere prisvekst. Jeg tror bare jeg må lese hele spørsmålet, for at det var et par spørsmål inni spørsmålet. Hva tenker du om kravet til at man skal tåle en renteøkning på 5 prosentpoeng? Noe som virker merkelig med tanke på at man heller kunne inngått en avtale om fastrente i 5, 10 eller 15 år. Hvorfor dette rigide kravet? Spørsmålet her går på denne stresstesten bankene må ta av den enkelte kunde. Og stresstesten på 5 prosentpoeng er merkelig. Fordi jeg og alle jeg kjenner hadde ikke tålt en renteøkning på 5 prosentpoeng. Og da kan man jo lure på hvordan er det mulig at vi alle består denne testen. Og det er fordi bankene bruker sånne SIFO-budsjetter når de skal beregne hvor mye du sitter igjen med av penger. Og de SIFO-budsjettene er ekstremt nøkterne. Så derfor så består de fleste denne testen. I realiteten så er det ikke så mange som hadde tålt 5 prosentpoeng høyere rente med den gjeldsgraden vi har i dag. Men med de SIFO-budsjettene som legges til grunn, så er det ganske lett å bestå den testen. Helt enig. Og så er det et spørsmål som jeg ikke tror du kan svare på i form av din jobb, men er om du synes det ser bra ut å spekulere og kjøpe leilighet sentralt i Oslo for å leie det ut. Det er jo en trend. Jeg ser veldig mange på Twitter mener jo at den enkleste veien å bli rik på er å kjøpe noe og leie det ut. Hvordan ser du på den businessmodellen i privatøkonomien å kjøpe bolig nummer to? Nå er du vel insentivert av staten til å gjøre det i form av skattefradrag og så videre. Du må jo heller bli eiendomskonge og ikke bygge industri i Norge, for du blir jo skattet helt annerledes. Så det er jo litt rart det der. Det er rart, ja. Rentefradraget har mye å si i dette regnestykket. Men igjen, hvis vi ser på det spørsmålet hvor lang tidsperspektiv man har, ser man på de siste 3 årene, så har det ikke vært god business å kjøpe en leilighet i Oslo for å leie ut. Og vi driver med disse avkastningsberegningene, og vi ser at det er en veldig høy andel som nå selger med tap, spesielt på de små leilighetene. Og det er mange av de som kjøpte for 3 år siden, så de kjøpte når prisen var på topp etter 2016, og så selger de nå. Hvis du kjøpte på 80- eller 90-tall eller tidlig 2000-tall, så sitter du selvfølgelig igjen med en stor gevinst. Så det handler jo om at jo lengre tidsperspektiv du har, jo lavere er selvfølgelig risikoen. Og det er
større sannsynlighet for at du kommer til å tjene masse penger. Men når det gjelder Oslo helt konkret, så var det i dette forslaget fra Finanstilsynet som kom i går, et element i forslaget som man ikke har snakket så mye om. De foreslår at man fjerner egenkapitalskravet som er spesielt for Oslo. Siden 2017 så har du måttet stille 40% egenkapital hvis du skal kjøpe sekundærbolig i Oslo. Det gjelder bare Oslo kommune, ingen andre steder i landet. Og det har nok ført til at det er mange hobbyinvestorer som har blitt skviset ut. Og så har det vært mer rom for de store, pengesterke investorene. De som har masse egenkapital og som ikke blir hindret av denne regelendringen. Og dersom forslaget blir vedtatt og gjennomført, og man går fra 14% til 15% egenkapital for sekundærboligkjøp i Oslo, så tror jeg vi kommer til å få mange flere hobbyinvestorer tilbake i markedet. Så hvis du er en som vurderer å bli en sånn hobbyinvestor, så kommer du til å få økt konkurranse hvis dette forslaget vedtas. Helt enig. Nå tar jeg deg litt ut fra jobbsammenheng. De siste spørsmålene er mer private spørsmål. Hva blir det neste sideprosjektet etter BASS? Jeg vet ikke om det blir noe sideprosjekt. Jeg har ingen planer enda. Kanskje det blir noe. Hvis jeg skal gjøre et eller annet på siden, så tror jeg det skal ha en eller annen humanitær profil. Og være langt unna det jeg driver med i jobben, for å få litt variasjon. Men fortell litt om BASS da. Vi kan ikke anta at alle i hele Norge vet hva det er, kanskje. Så nei, kan... absolutt ikke. Det er rart hvis noen vet hva det er, egentlig. Det er et bitte lite hobbyprosjekt som jeg startet med min ekskjæreste. Vi startet det sammen, og så gikk vi fra hverandre i fjor, og derfor så skal det legges ned. Men i bunn og grunn så er det skinnvesker og sekker, for jeg har alltid vært ganske glad i å tegne. Helt fra jeg var liten så har jeg sittet og tegnet kjoler og drømte om å bli designer, klesdesigner, da jeg var veldig liten. Og så har vi da produsert, jeg har designet, men vi har ikke laget de selv. De har blitt produsert på hånd i Ukraina. Og så har hele overskuddet gått til UNICEF. Og det har vært fordi vi begge var krigsflyktninger, eller opplevde krigen i Bosnia, og fikk mye hjelp fra Røde Kors, UNICEF, Redd Barna, SOS Barnebyer, altså alle disse hjelpeorganisasjonene, og så vil vi gi noe tilbake. Så falt valget på UNICEF. Det er mange andre organisasjoner som gjør en veldig god jobb de også, men UNICEF har bred støtte av alle FNs medlemsland og har ganske sterk sånn gjennomføringskraft. Så derfor falt valget på UNICEF. To oppfølgingsspørsmål. Hvor sterk er du på det sideprosjektet som synes rett bak deg? Og for de som ikke ser deg på YouTube, så står det vel et piano bak der. Jeg vet ikke om det er Bach som står og skal spilles av, men... Det var godt observert. Det går mye kråkevisa, som var en sang jeg lærte da jeg var liten. Og så er det på en måte den eneste sangen jeg kan ordentlig godt, så den spiller jeg støtt og stadig. Jeg tror folk rundt meg er veldig lei av kråkevisa, og det er jo ikke en sånn veldig fin sang heller. Men det var liksom... Den ene sangen jeg lærte, sånn, jeg kan den utenatt, så jeg trenger ikke å se på noten, jeg kan den skikkelig bra. Men det jeg har begynt med nå er å ta opp pianospillingen igjen, i litt mer voksen alder, for jeg spilte det da jeg var liten. Så nå har jeg gått løs på All of Me. Hvor klisjé er ikke det? All of Me med John Legend sitter jeg over på kvelden. Den kan jeg, den er utrolig lett for at du skal bare memorere et par segmenter. Men spørsmålet er, lærer du note, eller skal du bare ta det på hukommelse, det du spiller? Jeg kan noter, så de husker jeg fremdeles. Ja, ok. Jeg tror ikke de som har hørt meg spille vil si jeg er good. Det går ikke sånn kjempe... Jeg kan noter, men det går så tregt. Jeg leser de så tregt, så jeg må få opp tempo litt. Jeg tror jeg bare må øve mer. Jeg vil jo anbefale at du er ferdig med John Lennon... Nei, Legend, sorry. Så kan du ta Bruno Mars. Det er noen enkle piano. De har i hvert fall jeg lært meg utenatt. Men jeg tenkte det humanitære aspektet er litt interessant, for du har jo opplevd det her, og det er veldig lett å støtte og gi penger, men så du har opplevd det, så du vet effekten av det. Hvis du hadde hatt veldig mye penger, hva ville du liksom gjort? Ville du ha startet noe nytt? Eller synes du at de organisasjonene som er i dag er så bra? For at jeg jobbet litt med, vi hadde et samarbeid med Gi Effektivt, som jeg startet en kompis av meg som jobber på Stortinget. Og de har jo regnet på at veldig mange av de her organisasjonene kaster bort penger, de flyr privatfly fra uland til uland. Og det er ikke jeg så veldig interessert i å støtte, at noen skal fly first class og holde en PowerPoint-presentasjon, så... Du kan jo sikkert veldig mye mer om det her. Hvordan ser du på den humanitære biten? Er det mye ting du vil ha gjort i det feltet?
Det er mye jeg ville gjort annerledes. En av årsakene til at valget falt på UNICEF var fordi de hadde et lavterskeltilbud for å bli en offisiell støttespiller. Vi var i kontakt med mange andre organisasjoner. Jeg synes for eksempel Leger uten grenser gjør en helt fantastisk jobb. Men der for å bli på en måte en offisiell partner av dem, så måtte man binde seg til å støtte med et høyere beløp. Og det kunne ikke vi, for den første støtten var mine feriepenger. Så vi støttet før vi hadde solgt et eneste produkt. Jeg måtte rett og slett komme inn med noe som var litt lavterskel, for dette er jo i bunn og grunn et veldig lite hobbyprosjekt. Så det noen av disse aktørene også kunne gjort, var jo å senke denne donasjonsterskelen for at du skal som en bedrift da, bli en støttespiller. Så tror jeg de hadde fått langt flere støttespillere hvis den summen var lavere. Men det er sikkert noe administrasjon som ligger bak, som de på en måte har satt en grense til for at det ikke skal være så mye jobb med små, små donatorer. Men jeg er også veldig opptatt av at jeg ikke skal kaste bort pengene mine. De skal ikke gå til mye administrasjon. Det finnes flere oversikter i Norge over hvor stor prosentandel av støtten som går til å dekke administrasjonsgebyr og forskjellige ting. Og det ligger på rundt 15%. Hos alle de største humanitære organisasjonene så er det 15% som går til å dekke lønn og alt administrative og verving av nye medlemmer og sånn. Og det kan jeg leve med. Å vite at 85% av det jeg gir bort går til dem som trenger det. Men så er det, som du sier, mange muligheter for å forbedre de 85%-ene enda mer, sånn at det skal bli enda mer effektivt. Det er det definitivt. Og jeg som liten, jeg fikk jo alle klærne mine fra, det var for det meste Caritas. De er ikke så kjent i Norge, men ute i Europa så er Caritas ganske kjent. De delte ut klær til flyktninger i Bosnia. Vi fikk vel også mat fra Caritas, og veldig mye av det liksom helt essensielle man trenger for å overleve fikk vi fra hjelpeorganisasjoner. Hva du tenker bare sånn, vi skal ikke bruke så mye tid på det her, men bare overordnet de debattene vi har rundt innvandring, flyktning og så videre, fordi at jeg synes det blir så useriøst, og det må nesten bare fase litt ut i de debattene, fordi at det blir mer politiske partier som skal vise seg fram. Hva bare tenker du sånn overordnet? Ser du noe du synes er helt forferdelig å høre på, eller bare tenker du at i en debatt så er det de som er skarpest i tunga som får stemmer? Vanskelig spørsmål. Hvis vi tar opp noe som har vært veldig aktuelt i det siste, så er det jo 50 er ikke nok, hashtaggen med Moria flyktningleiren, og at vi bare skal ta imot 50 flyktninger derfra som har fått mye oppmerksomhet. Bare for å ha noe å sammenligne med, så tok man imot 13 000 flyktninger fra Bosnia på nesten ett enkelt år. Det gikk vel ja, 1 til 2 år, og som jeg har sagt tidligere, landet gikk ikke under av den grunn. Så det at vi skal slite sånn med å ta imot mer enn 50 flyktninger nå, det skjønner jeg ikke helt. Og jeg la ut et innlegg om dette på min Facebook-profil for ikke så lenge siden, og da var det et par i kommentarfeltet som var veldig opprørt. Det var en som, hans første kommentar var drapstatistikk, som viste hvor mange nordmenn som har blitt drept av ikke-vestlige innvandrere. Det var hans svar på at jeg la ut mitt asylsøkerkort fra da jeg var 3 år gammel. Jeg opplever at debatten kan fort spore av, og at jeg tror også at man kunne snakket mer om hvordan man kan gjøre det mer kostnadseffektivt. Altså flyktninger i fremtiden trenger ikke å koste norske stat like mye som de har kostet i fortiden. Vi kan bruke mindre penger på den enkelte, og vi kan også snu dette til vår fordel. For som vi har snakket om, eldrebølgen vil kreve at det er flere unge hender som skal være der og ta vare på de eldste i samfunnet. Det ser ikke ut til å være nok unge norske etniske mennesker til disse jobbene. Så det å ta imot flyktninger fra andre land og fase de rett inn i helse- og omsorgssektoren, det vet jeg at Tyskland gjør. Det burde være mulig i Norge også. Helt enig. Altså, vi er jo veldig få i Norge. Vi trenger mer arbeidskraft, spesielt i kalde, ikke i lav statusyrker, men kanskje mer yrker som kanskje ikke er drømmen til nordmenn som vokser opp, enten de jobber på filetfabrikk og så videre. Men jeg har jo bodd i USA, og det man skal være litt, eller det man skal vite, er at konsekvensen av massiv innvandring, det kan bli utrolig bra, men da får du også et land og et samfunn med så mange millioner innbyggere fra hele verden,
Og vi vet jo hva som har skjedd i USA. Men ikke sant, Norge, du skal slippe inn bra mange i Norge for å kunne ha noe som ligner på amerikanske tilstander. Ja, helt enig. Nivået på innvandringen er nå så lavt at det blir helt absurd å sammenligne med USA. Men de har hatt år som i 2011 og 2012, da var befolkningsveksten i Norge på 66 000 personer. Nå er vi på, i år ligger vi an til rundt 15 000, så det er en fjerdedel av det vi har vært på. Men da var det nettoinnvandring i form av arbeidsinnvandring som styrte showet. Det var for det meste fra østeuropeiske land. Det var folk som gikk rett ut i arbeid her, mye i bygg- og anleggsbransjen, og mye svensker som gikk inn i serveringsbransjen. Så vi har ikke hatt noe stort inntog av flyktninger her til lands. Helt enig. Og så er det jo to sider samme sak. Altså, man kan jo skylde på dårlig integrering og at de som kommer inn ikke tilpasser seg, men det er jo to parter i hver sak. Så da må de stille seg selv spørsmålet, hva har de bidratt med til å hjelpe den personen komme opp og frem? Og det tar oss egentlig over til din egen vei. Nå vet jeg om du har gjort det her med vilje, men jeg synes jo narrativet med deg handler mye om at du sier ja til en telefonsamtale og sier noen setninger. Men det er vel ikke det som gjør at du har kommet dit og kommet i dag. Det er vel kanskje de årene før og kunnskapen du har akkumulert som gjør at du har fått en lederposisjon og så blir det en viktig samfunnsstemme. Hvis du liksom kan spole litt tilbake, fordi at veldig mange som hører på er jo interessert i å bane sin egen vei. Hva tror du er de viktigste avgjørelsene du har tatt for å komme dit du er i dag? Jeg har sagt ja til de fleste muligheter jeg har fått. Og så har jeg hatt veldig flaks med at jeg startet i prognosesenteret fordi de har gitt meg mye ansvar tidlig og gitt meg muligheter. Jeg kunne vært akkurat samme personen og gjort den samme innsatsen et annet sted der jeg ikke hadde fått mulighetene, og så hadde jeg aldri kommet dit jeg er nå. Så det handler jo veldig mye om at det er jo flaks det egentlig handler om. For får du ikke muligheten, så blir det vanskelig å vise hva du kan. Så jeg er bare veldig takknemlig for at jeg har fått muligheten, men så har jeg også takket ja til alt. Jeg har gått ganske uredd inn i nye ting. Det har vært ofte jeg har takket ja til ting som jeg ikke kan noen ting om, og så har jeg bare satset på at det lærer jeg meg fort underveis. Så jeg har aldri vært den typen som må kunne alt fra A til Å for så å liksom jobbe med det. Jeg lærer heller underveis, på stort sett så går det jo bra. Kanskje man går på en smell her og der, men det tror jeg ikke er så farlig. Hvilken følelse er det du har når du vet at prognosesenteret er riktig arbeidsgiver? Hvilken signal, eller hvordan handler det om hvem som blir lederen din, eller handler det om en kultur i selskapet som du tror passer deg bra? Og hvis det er det som er viktig, hvordan kommer man seg inn i et selskap? I prognosesenteret så har vi en veldig spesiell kultur. Det er som en stor familie. Det er veldig sånn varmt og ja, nesten sånn familieaktig. Og det gjør at man tør å være seg selv, og man tør å si det man mener. Og det er ganske stor takhøyde for å ha forskjellige meninger. Og jeg ser også at det er veldig mye omsorg. Folk tar veldig godt vare på kollegaene sine. Og det er viktig for meg. Jeg kunne ikke jobbet et sted der det spiser albuer. Og der jeg går rundt og er redd for hva kollegaene mine skal si, om det skal bryte ut en konflikt. Jeg er egentlig ganske konfliktsky, og jeg har ikke lyst til å bruke energi på det. Så for andre som skal ut i arbeidslivet, så er det jo rett og slett, det er noen som trives steder der det er spesialbur, og ekstremt mye konkurranse og litt kaldere miljø. Det er jo opp til den enkelte å finne ut av hva man trives i. Jeg har funnet ut at et sted med frihet og venner, altså kollegaene mine og også venner mine, det er viktig for meg. Jeg tror det der også korrelerer veldig sterkt med antall ansatte og status et yrke har. For hvis du skal sitte på et meglerbord, for eksempel, eller gjøre noe i en stor bank, så er det så mange som har lyst på din jobb, så det blir helt naturlig en annen kultur. Hvis du jobber for et familieselskap eller et selskap som har mindre enn 10 ansatte, så skjer det noe helt annerledes. Jeg vet ikke om du er enig i det, men basert på vennene mine, så er det en veldig sånn klar skille der på kultursiden. Det tror jeg også. Jeg merker vi er et lite selskap med totalt sett i Norge og Sverige så er vi rett underkant av 50 personer. Og det er ganske kort vei fra du foreslår noe til det eventuelt blir besluttet og gjennomført. Og det liker jeg. Jeg er ikke så glad i byråkrati. Jeg tåler ikke at prosesser går tregt. Så jeg er helt avhengig av å jobbe et sted der det går raskt. Og det føler jeg virkelig det gjør hos oss. Så det synes jeg er gøy.
Noen som på Twitter spurte også om dine råd fordi de hadde lyst til å studere samfunnsøkonomi en gang i fremtiden. Hva som fikk deg til å velge det faget? Det var du inne på innledningsvis, men du kan kanskje oppsummere og si at du må lide deg gjennom noen Excel-ark som ikke du trenger å gjøre i jobb. Jeg så aldri et Excel-ark på skolen. Det var som om PC-er ikke fantes. Det var bare bøker og overhead. Vi hadde en professor som startet hver forelesning med en overhead, der han skrev alle notatene med tusj på overheaden. Og det er jo ikke så lenge siden jeg gikk ut. Jeg ble ferdig med masteren for 6 år siden. Så det er helt utrolig at det var så gammeldags. Så det jeg lærte mest på samfunnsøkonomistudiet var å bli god på å gjøre vanskelige ting. Så da jeg startet i arbeidslivet, så selv om det var helt andre problemstillinger og andre utfordringer, så var jeg ganske drillet i å sitte og løse problemer som jeg syntes var vanskelig. Og det er det jeg har lært mest, og ikke minst altså disse sammenhengene. Selv om det ikke har vært så mye diskusjoner og debatter og sånn i løpet av studietiden som jeg kanskje hadde håpet på, vært mye fokus på det tekniske, så har jeg jo fortsatt lært hvordan de store sammenhengene i realøkonomien henger sammen, og det synes jeg er superspennende. Vite hva som skjer hver gang Norges Bank setter opp renta eller ned, hvordan det påvirker norske krona, hvordan det påvirker inflasjonen, altså alle disse kanalene ting skjer gjennom, det synes jeg er superspennende. Men la oss ta et mer realistisk spørsmål. Hvis du skal ansette noen i prognosesenteret, og så får du valget mellom en som har alle papirene i orden og har mastergrad, og så har du noen som kanskje har skrevet en blogg om makroøkonomi, og du har lest litt denne bloggen og synes det er utrolig mange spennende poenger. Hvordan ser du de kandidatene opp mot hverandre? Fordi at det er en sånn feilgreie, og det er jo også på kultur at man tror man må ha master for å gjøre en god jobb. Og det kan i hvert fall jeg avkrefte med en gang, men du har sikkert også noen synspunkter på høyere utdanning. Og så vet vi at det er forskjell i Norge, for du får betalt for å utdanne. Du kan liksom investere studielånet ditt nesten hvis du er heldig. Mens i USA så skal du ha gjeld i 40 år, så vi må skille litt, men vi kan jo også ta høyere utdanning mer generelt. Hvilke tanker har du på det? Og du må jo være mye mer motivert for å gå i gang med høyere utdanning i USA enn det du må her. Her er jo terskelen for å få høyere utdanning veldig mye lavere. Og ergo er det nok mange studenter som ikke er særlig motivert, men de gjør det fordi det er gratis, og de blir betalt for det. Hvorfor skulle de gjøre noe annet enn det? Så man ender nok opp med mange demotiverte studenter, og som folk som studerer ting uten å ha noe bevisst forhold til hvorfor de studerer akkurat det faget de gjør. I USA så tror jeg man er mye mer målbevisst. Men hva var det jeg skulle si? At om jeg skulle stå mellom to kandidater, så tenker jeg det er veldig fint med en kombinasjon. At du har en kompetanse og en utdanning som du kan dokumentere, men om det er en bachelor eller en mastergrad, tenker jeg ikke er så farlig. Hvis du har en bachelorgrad, for eksempel, og du kan vise til at du klarer å tenke selv, tenke reflektert, tenke nytt, annerledes. Hvis du klarer å bevise det på en eller annen måte, så er det veldig så interessant som en som har fullført en master eller doktorgrad, og ikke viser noe evne til å tenke selv, men bare lener seg på studier andre har gjort, og ikke viser noe kritisk tenkning, det tror jeg hadde vært en stor ulempe for meg, hvis jeg skulle vurdere noen. Men jeg selv har for eksempel ikke noen gode karakterer fra universitetet. Jeg fokuserte mer på å gjennomføre, og så interesserte jeg meg for det jeg syntes var spennende. Som sagt så kom jeg meg aldri gjennom pensum i alle fag. Jeg ble litt støkk i de tingene jeg syntes var spennende. Så jeg håper jo at det fremover blir mer vanlig å ikke fokusere så mye på karakterer, men heller prøve å se mennesket bak kandidaten. For det er veldig mye mer bak kandidaten enn en karakterutskrift. Prøv å avdekke interesser, motivasjon, og spesielt den der refleksjonen. Klarer vedkommende å tenke litt utenfor boksen, så tror jeg det er verdifullt. Helt enig, det er jo veldig gode råd, og det som er viktig å legge til, som bare bygger opp under det du sier, det er at utviklingen i dag går såpass mye fortere enn tidligere, at det ikke nødvendigvis den samme formelen fungerer. Altså, hvis jeg prater med noen med PhD, så kan de være helt blåst på bitcoin, for de har ikke orket å sodde seg inn i det, for det er noe helt nytt.
Det ikke basert på historiske rammeverk, så det må liksom også være sulten på, altså verden går videre, og da må du stille deg spørsmålet, skal du være med på utviklingen, eller skal du ikke det? Siste spørsmål før vi legger på her, du får garantert masse spørsmål fra yngre som skal opp og frem i næringslivet. Det er vel litt mannsdominert, jeg vet ikke hvordan eiendom er i Oslo, men jeg vil bare tippe at det er flere menn enn kvinner, det kan godt hende at det er feil. Men hva bruker du å si når du får private meldinger, eller du får noen en venninne som spør om råd, eller noen du kjenner? For at de fleste ønsker jo å lære fra de som de tror har lykkes i veldig stor grad. Hva bruker du å si til dem? Så kan det kanskje være litt sånn avsluttende råd til lytterne. Innenfor bygg, anlegg og eiendom er det ekstremt mannsdominert. Jeg hadde et foredrag i forrige uke ut på Gjøvik. Der var det på grunn av korona mellom 35 og 40 deltakere, og det var bare menn. Det var ikke en eneste kvinne som deltok. Og det opplever jeg ofte, men jeg tror det var første gangen det ikke var. Det pleier bare en eller maks to kvinner, men det var ikke en eneste. Så det er et mannsdominert yrke. Ikke yrke, det er jo ikke et yrke, men bransje. Mannsdominert bransje. Så jeg vil oppfordre jenter, unge jenter og kvinner til å søke seg jobber innenfor den bransjen. Fordi jeg tror det kan løfte bransjen ganske mye og føre til litt mer nytenking enn det det har vært. Jeg har ikke så veldig mange råd å komme med. Jeg tror alle må finne hver sin vei. Det som funket for meg fungerer kanskje ikke for noen andre. Men hvis jeg skulle gjort ting på nytt og gått tilbake til for 6 år siden da jeg startet å jobbe i prognosesenteret, så ville jeg fortsatt takket ja til muligheter og fortsatt vært uredd og ikke tenkt hva hvis. Det går som regel bra. Jeg ville bare oppfordret folk til å være uredde. Og gå litt ut av komfortzonen og si ja til ting du ellers ikke ville sagt ja til. For jeg tror du i lengden så vinner du på det. Det er det eneste. Vi pratet litt om pressen og hvordan de kanskje snur litt på det du sier. Og da er kanskje det siste spørsmålet, har du noen gang angret på noe du har gjort i løpet av de 6 årene? For du har jo sagt at du har svart på ting du kanskje ikke har 100% kontroll på, eller du har gjort ting du ikke har vært 100% forberedt på. Når du ser tilbake på de 6 årene da, Har du hatt en atferd du angrer på, eller tenker du at ingenting er så alvorlig som du tror der og da, og alle glemmer det uansett hvis du gjør en feil? Jeg har ikke angret på noe særlig, annet enn at jeg burde være flinkere til å få sitatsjekker. Altså jeg ber alltid om sitatsjekk, og jeg får det ganske sjeldent. Og så legges saken ut, og så får ikke det noen konsekvenser for journalisten eller for det mediehuset. Så hvis jeg skulle, jeg angrer absolutt ikke på noe, men om noe så hadde jeg vært litt sånn, stilt litt mer krav. Det skjedde senest i går at det var en overskrift som sa det motsatte av det jeg hadde sagt. Så for de som gadd å lese artiklen, så var det helt riktig sitater av artiklen, men overskriften på hovedsiden var det motsatte. Og da når jeg ser det så tenker jeg bare sånn, hvordan i all verden er det mulig? Men jeg har kommet litt dit at jeg tenker sånn, ja. Det får bare gå. De som bryr seg, de leser hele artiklen og gidder å sette seg inn i det. De andre er det kanskje ikke verdt å bruke noe tid på å bekymre seg for. Så jeg har ikke angret på noe, men hvis det er noen unge mennesker som vurderer å bli analytikere der man får en rolle i pressen i media, så vil jeg anbefalt å fra tidlig av stille krav til å få sitatsjekk, og ikke minst se hvilken overskrift de skal bruke, for det er ofte desken som setter og ikke artiklen på fatet. Veldig bra avslutning, og du skal få sitatsjekk og titelsjekk her i podcasten. Neira, tusen takk for at du tok deg tida til å være med. Det var veldig gøy. Takk for at jeg fikk være med. Det var veldig gøy. Hei alle sammen. Kristoffer her igjen. Jeg håper du likte episoden og lærte noe nytt. Hvis du har tid og lyst, hjelper det oss stort hvis du legger igjen en positiv omtale av podcasten, og at du deler den med venner og nettverk. Vil du ha kontakt med meg, den enkleste måten å gjøre det på, gjennom Twitter @ChrisVonheim. Nok en gang, tusen takk for at du lyttet på, og jeg håper vi ses igjen i neste episode.